taushetsplikt på døden? Hvorfor er det blitt sånn? Ja, det synes jeg er et veldig spennende spørsmål, som vi alle bør tenke gjennom. Drøft over matpakken i morgen. Altså, hva forteller det på en måte om menneskesyn, om samfunnsverdier, om tidsånder i Norge nå? Dette at vi ikke tåler døden. At vi fortrenger den, gjemmer den bort, ser på den, støter den ut som et fremmedlegeme som vi plasserer i isolat på sykehus og sykehjem, ikke vil vite av den. Altså, den er det eneste sikre lodd i livet utenom fødselen, det er døden. Og vi burde, synes jeg, prøve å gjøre den til en verdig, viktig, vesentlig siste, jeg hadde nær sagt, de. Sånn, men i alle fortellinger, i alle filmer, så er liksom slutten veldig viktig. Og det bør den være i livet også. Og hva kommer det av, spør du klokt? Ja, altså jeg, det er sammensatt, men jeg tror på tre hovedforklaringer. Det ene er konkurranseøkonomien, som på mange måter preger mentaliteten og verdien i landet. Høyere, raskere, sterkere, en slags dyrking av styrke. Med det følger letten forakt for svakhet, og døden blir på en måte det endelige nederlag, det er tapet. Og det vil vi ikke ha i et samfunn som dyrker vind. Og det andre, tror jeg, som betyr mye, det er at vi er forført inn i en slags overtro på vitenskap. Noen forskere, leger, farmaceutisk industri har klart å innbilde oss at hvis vi bare investerer nok milliarder hjerneceller, nok milliarder oljekroner, ja, så kan vi nesten være Gud. Da kan vi fjerne fare, fjerne risiko, fjerne sykdom, fjerne alderdom, kanskje til og med død. Og det tredje, siste, tror jeg nok har rett og slett litt med det å gjøre at Gud er død, hadde jeg nær sagt. Jeg tror det var lettere å forholde seg til døden, finne mening i døden, så lenge Gud var i livet. Ja, du sa jo i går at de som er så heldige da å ha en tro, de har jo en mye bedre fremtidsutsikt enn de som ikke har det. Ja, det er nok kanskje litt både og. Ikke sant? Religionens regnskap er jo blandet med pluss og minus også når det nærmer seg død. For noen troende mennesker så kan det jo være truende helvete som venter. Det tror jeg det er mindre av i dag enn på Ole Hallesbys tid. Men så jeg tror nok, mitt inntrykk både som lege og vanlig borger i landet, det er at jeg tror nok de som har en sikker gudstro har lettere for å inngå fred med døden enn oss andre. Jeg må jo spørre deg, Per Fugelli, du har altså fått diagnosen kreft, tarmkreft, du har hatt cellegiftkurer, du har hatt to operasjoner. Hvordan er det med deg nå? Det er bra. Hvordan er prognosen? Jeg får si som de sier på Jæren, han teier han, så vet jeg. Nei, prognosen er, jeg har kreft i tykktarmen som ble operert for et år siden, med spredning til lungen som ble operert for 2-3 uker siden. Gitt at de operasjonene har gått veldig bra, gitt cellegiftregime i 7 måneder, så er det overlevelsen i løpet av 5 år er ca. 50%. Så jeg betrakter meg nå som, jeg synes jeg har funnet et godt ord for det, for tiden frisk. Den tiden kan bli lang.